kok her. Der kommer det noen... Boys, vi holder oss rolig her. Ordentlig kryss. Sett den. Vi ser Rapid og Lesund I vill fight. Hey, boys, boys. Det veldig ordentlig. Rapid rasende. Rapid. Kjøler seg ned litt grann, jeg straks tilbake. Da må vi I hvert fall passe på at det kvitter. Her, og her har vi bilder, og det bra trøkk I gruffet mellom Lesund og Rabbit der.